I dette tipset skal du få se hvordan du farger mapper i innboksen i Outlook, slik at det blir enklere for deg å navigere, kategorisere og finne frem i e-posten din. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du endrer farger på mapper i Outlook. Det er en smart ny funksjon fra Microsoft som skal gjøre det enklere for deg å finne mapper du bruker ofte, og ha oversikt over alle e-postene i Outlook. Fargene, ja, de kan brukes til å kategorisere e-poster, slik at det blir enklere for deg å navigere og finne fram i Outlook. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Gjør klar innboksen for en total makeover. Men før fargeleggingen så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. La oss starte med å sette farge på en av mappene i innboksen din. Høyreklikk på mappen du vil fargelegge, og velg endre farge litt lenger ned på menyen, slik som dette. I eksempelet velger jeg rød, slik at mappen blir godt synlig i innboksen min. Som du ser av resultatet blir mappen godt synlig i Outlook. Smart å bruke på mapper som du bruker ofte, og som du ønsker skal fremheves og synes litt ekstra i innboksen din. Stilig, ikke sant? La oss teste en mappe til med en ny farge. Klikk her på de 3 prikkene til høyre for mappen. Ja, du kan velge mellom å høyreklikke på musen og de 3 prikkene. Outlook byr på seg selv, ikke sant? Klikk på endre farge. Denne gangen går vi for en godt synlig grønnfarge, slik som dette. Limegrønn, here we go. Har du allerede fått deg dagens kaffekopp, legger du sikkert merke til at fargeleggingen av mappene er litt forskjellig. Den røde har fylt hele mappeikonet med en lekker tranbærvariant av rød, og den grønne har kun farget omrisset av ikonet i limegrønt. Hva skjer egentlig her? Forklaringen er enkel. Outlook ønsker å gjøre det enklere for deg å skille mellom hvilken mappe du står på, eller har klikket på ved å fargelegge dem litt forskjellig. Mappen du er på får heldekkende farge, og de andre får fargelagt kun omrisset av ikonet. Egentlig veldig smart, for da blir det også enklere for deg å vite hvilken mappe du er inne i når du navigerer rundt i Outlook. Synes du innboksen blir litt for fargerik for personligheten din, er det heldigvis enkelt å gå tilbake til de gamle grå og kjedelige ikonene. Bare se her. Høyreklikk med musen eller de 3 prikkene med venstre musknapp, og velg endre farge slik du gjorde tidligere. Denne gangen klikker du her på automatisk, så er du tilbake til det gode gamle. Som du ser er alle ikonene nå like fargeløse og kjedelige som de var før du begynte. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.